Takk, president. Jeg hørte ikke statsråden si noe spesielt om den pågående koronapandemien i sitt innlegg, som også rammer norsk økonomi veldig hardt. Som statsråden også kjenner til, så er det dessverre lav vaksinedekning hos store deler av, altså hos en rekke nasjonaliteter. Jeg synes det er veldig positivt at regjeringen har sagt at de vil gi støtte til frivillige organisasjoner for også å komme med mer kunnskap. Og vi ser også at det problemet, det er størst blant personer som er født i Polen, Romania, Latvia og Litauen. Det er altså i stor grad EØS-arbeidsinnvandring det antagelig er snakk om. Tiltak som er rettet mot frivilligheten, det er bra, men jeg håper også regjeringen er aktiv og vurderer andre verktøy for å få opp vaksinedekninga i den situasjonen vi nå er i. Hva er det regjeringen planlegger å gjøre fremover for å sikre at flere vaksinerer seg, også utover denne støtten til de her organisasjonene? Statsråd Tajik. God president, det er helt riktig at jeg har sørget for at det nå er 20 millioner kroner tilgjengelig for frivillige organisasjoner for å styrke arbeidet knyttet til å få opp vaksinasjonsgraden og i innvandrerbefolkningen. Disse midlene er utlyst med en relativt kort frist, men vår erfaring er jo at frivillige organisasjoner gjør en veldig viktig jobb med å få ut denne type informasjon og bidra til at flere med innvandrerbakgrunn også tar vaksinen. Senest i dag inviterte jeg også partene i arbeidslivet til et møte med Arbeids- og inkluderingsdepartementet for å finne flere måter vi sammen med arbeidstaker- og arbeidsgiverorganisasjonene kan samarbeide for å gjøre både informasjon og vaksiner mer tilgjengelig. Det er spesielt viktig med tanke på arbeidsinnvandrere i Norge, ikke minst fra østeuropeiske land, der vi har sett at vaksinasjonsgraden har vært låg. Dette er viktig for deres helse og deres familie, deres trygghet, men det er også viktig for norsk økonomi at de raskt lar seg vaksinere, slik at de opplever mer trygghet. Tusen takk, president, og takk for svaret. Høyre kommer også fremover å følge den situasjonen også for dem her, og håper selvfølgelig at de her tiltakene vil bidra til at vi får en økt vaksinegrad også i Norge. Da vil jeg også tillate meg å benytte muligheten til å stille et annet spørsmål, som også statsråden var inne på i sitt innlegg, så er det jo kun norsk utrolig viktig for å kunne komme seg i jobb og gjennom videre utdanning. Vi vet jo at det har vært og er veldig store variasjoner i kvaliteten på norskopplæringen ulike deler av landet, og noe av tiltakene i integreringsstrategien fra regjeringen Solberg var jo nettopp å øke kvaliteten, for eksempel gjennom kvalifikasjonskrav for lærere som også har norskopplæring. Et annet tiltak som Høyre er positiv til, det er jo for eksempel å innføre nasjonale prøver på norskopplæringen. Skal vi klare å ha innsikt om kvaliteten i opplæringen, så må vi også vite hvordan opplæringen blir gitt. Vil statsråden vurdere å innføre nasjonale prøver også på norskopplæring for innvandrerbefolkningen? Statsråd Tajik. God president, ja, det kan jeg godt vurdere. Det som er viktig for meg og for denne regjeringen, det er å bidra til at flere kommer i arbeid. Derfor så kommer vi til å gjennomgå alle de kvalifiseringsløpene som er tilgjengelige for folk som har innvandret til Norge for å bidra til å løfte nettopp kvaliteten og bidra til at flere opplever at man kommer over i arbeid og ikke over i sosialhjelp, sånn som vi ser at har skjedd i alt for stor grad i løpet av de siste 8 årene med Erna Solberg i regjering. Jeg må innrømme, president, at jeg synes det har vært ganske fortvilende å se at over halvparten av de som går på sosialhjelp selv er født i et annet land. Da må det være trygt å si at de tiltakene man har sett så langt ikke har hatt den ønskede effekten. Lønseth. President, jeg er også enig i at vi må fortsatt sørge for at dem som har en annen landbakgrunn som også er overrepresentert i det å motta sosialhjelp, det er vi nødt til å gjøre noe med. Og jeg er også enig i at da er noe av det viktigste tiltaket vi kan gjøre, å sørge for at flere kommer i jobb. Jeg synes det er fristende også i denne replikkvekslingen, også i den debatten som har vært, hvor flere har trukket frem andelen med en annen landbakgrunn som har sosialhjelp, og minne om at vi også i 2015 hadde en relativt stor andel nyankomne til Norge, som nå også har vært gjennom et kvalifiseringsløp, hvor vi ser også at for så vidt antallet flyktninger med flyktbakgrunn som kommer seg ut i jobb, går opp. Vi så også at andelen sysselsatte innvandrere var høyere før pandemien enn da vi tok over i 2013. Så jeg mener at noen av tiltakene som er satt i verk også har fungert godt, men jeg er enig med statsråden i at det er viktig at vi fortsetter å ta tak i de her utfordringene. Da er mitt spørsmål, hvordan vil statsråden nå, når hun styrer, sørge for at man får andelen som mottar sosialhjelp her ned? Statsråd Tajik.
God president, noe av det viktigste jo kvalifisering, og jeg glad for at vi har satt av penger til flere tiltaksplasser. Et sterkere driftsbudsjett i NAV. Det klart at det også betyr noe for hva slags oppfølging det man får, og om den oppfølgingen tett nok til at det bidrar til å bygge bru over til arbeidslivet. Jeg glad for at vi har kunnet sette av mer penger også til jobbsjansen. Det betyr noe for hjemmeværende innvandrerkvinner som kan ha ganske lang avstand til arbeidslivet og kan trenge særskilt tilrettelegging og oppfølging for å kunne ha muligheten til å kunne stå i arbeid, i tillegg til at jeg vil gjennomgå de kvalifiseringsløpene som i dag finnes, for å sikre at vi klarer å løfte kvaliteten på de, sånn at flere kommer i arbeid.